Her på Grand Café så jobber det 60 personer fra over 20 ulike land, og jeg virkelig fantastisk stolt over å jobbe i en inkluderende næring som med på å skape så mange viktige arbeidsplasser for mange mennesker. Jeg kom til Norge for 6 år siden. Eritrea var vanskelig politikk, og jeg møttet militære. Man har ikke frihet for å studere, man har ikke frihet for å jobbe. Alt var veldig vanskelig. Men jeg flyktet sammen med 3 andre til Sudan. Vi gikk 3 dager og 3 netter uten mat, uten drikke. Det var begynnelse på lang reise. Jeg går på skole på dagen og på kveld jobber. Jeg ville klare meg selv. Derfor jeg ville jobbe. Når jeg var liten, jeg hadde lyst til å bli kokk. Jeg har læring på Grand Café. Det er veldig bra for meg. Faglærte kokker og servitører er mangelvare. Så for oss er det viktig å utdanne flere innenfor faget. Sett i et større samfunnsperspektiv så er det viktig for oss på Grand å ta inn lærlinger for å nettopp bidra til å få flere unge mennesker ut i arbeid, for det dessverre alt for mange som faller utenfor arbeidslivet. Samtidig så får jo vi tilgang til arbeidskraft som vi er helt avhengige av. Så dette blir en vinn-vinn-vinn-situasjon, både for oss i bransjen, for lærlingen og for samfunnet. I klassen lager vi en kokebok om lam sammen med restauranter der vi jobber. Jeg kjenner lam fra Eritrea fordi det når jeg var ung, det står på røret min, han slakt lam. For eksempel påske, vi har masse fest som vi feirer i Eritrea, så jeg hjelper ham. Vi jobber med flinke kjøkkensjefer. Jeg liker å samarbeide med andre også. For oss er det kjempeviktig å ha ansatte som Ergalem, fordi hun har et genuint ønske om å være her. Hun brenner for faget, og hun bidrar til et godt arbeidsmiljø. Og til syvende og sist så gjør det noe med produktet som vi leverer til våre gjester. Når jeg er fri, jeg liker å svømme. Jeg har lært når jeg var på mottak. Jeg har ingen stress, jeg har ingen tanke. Drømmen min er å bli kokk og ha fagbrev fra Norge og åpne egen restaurant.